Da er det sånn. Hun liker han til. Sånn. Da hadde vi bygget oss opp til det å finne GC0, generaliserte kostnader, før fergeavløsning. Så hadde vi X0, årsdøgntrafikken før fergeavløsningsprosjektet. Og da har vi første punkt på etterspørselskurven, punktet B. Så er vi på let etter GC1. Hva er nå GC1? Det er da generaliserte kostnader etter at tunnelprosjektet er realisert. Da kan du gjøre det på to måter. Enten så kan du begynne nedenfra. Da regner du kjørekostnader med å kjøre strekningen uten ferge. Og da er det estimert til 81 minutter. Og i tillegg til kjørekostnadene, så regner du da tidskostnadene på å kjøre. 81 ganger tidskostnadene per time per gjennomsnittsbil. Da begynner vi med det alternativ 1, som er uten bompenger. Det betyr at de bygger og realiserer prosjektet uten bompenger. Og da skal vi heller ikke ha med ulempeskostnadene, for det er jo bare når vi har ulempen med ferga. Da ender vi opp i punktet GC1. Det er generaliserte kostnader, reisemotstand, etter at prosjektet er realisert. Den andre måten å gjøre det på, det er å spørre hva er besparelsen fra punktet GC0 etter at tunnelen har kommet, det er til GC1. Da vet vi at reisetidsbesparelsen er 27 minutter på fergen, pluss 16 minutters ventetid, 8 ganger 2. Så ganges den med tidskostnadene. Så legger du til sparte fergekostnader, for her skal du reise uten bompenger. Og da får du etablert, og da må du også legge til ulempeskostnaden, for den slipper du når du reiser uten ferge. Og da finner du i dette tilfellet, fra det dere skal lese, at avstanden fra GC0 ned til GC1 er ca. 300 kroner for gjennomsnittsbilen. Da har vi vekta alle bilene som reiser i arbeidsreiser, fritidsreiser, pendlerreiser, og da er det gjennomsnittlig lett bilreisende. Og tidskostnaden for gjennomsnittlig lettbil, 167 kroner timen. Den er høyere for forretningsreiser, lavere for fritidsreiser, og midt imellom for pendlerreiser. Og da er det gjennomsnittsbilen som betaler 167 kroner i tidskostnader. Og er det 41 minutter spart, ja, så er det da 167 gange 41 delt på 60, så har du tidskostnaden. Ulempeskostnaden for lettbilen er 20 kroner gange 1,8 passasjerer, 36, så du legger til.
Og så må du alltid da vekte for tunge og lette kjøretøy. Forholdet 85%, 15%. Og Haugesund-Bergen, Oslo-Bergen, som avstandsfaktoren er med. Så før du har fått punktet GC0 og GC1, så har du gjort en grundig trafikkanalyse på avstander, på reiseformål på trafikken, antallet tunge og lette kjøretøyer, og det finnes i den typen databaser for den som gjør nyttekostnadene. Så er spørsmålet, hvordan finner du punktet D? Hva er punktet D? Det er punktet fra X0 til X1. Der finner du økningen i trafikken, det som heter nygenerert trafikk, etter at tunnelen har kommet på plass. Hvor mange flere reiser når de sparer 41 minutter, pluss at de sparer fergebilletten? Hvor mange flere reiser? Da må vi lete etter en elastisitet. Hvorfor må vi lete etter en elastisitet? For da skal vi vite hvor mange flere reiser når da de generaliserte kostnadene for gjennomsnittslettbil Bergen, nei, Stavanger, Haugesund går ned med 38%. GC0 til GC1 er en reduksjon i generaliserte kostnader i det caset dere skal lære dere på 38% for normalbil. Og så er det 17% for de som reiser til Bergen. Og det er det samme for tunge og lette. Og så vekter du da Stavanger og Haugesund 85, det er 38% reduksjon, og Bergen Stavanger vekter du da 15%, og det er 17% reduksjon. Så da er reduksjonen størrelsesorden snaut 35% i generaliserte kostnader. Og når du har en prosentvis reduksjon på 35%, så kan du gå inn i faglitteraturen, lete etter erfaring. Når da generaliserte kostnader går ned med 35%, hva er elastisiteten for trafikk? Og det er brattheten på etterspørselskurven. I det eksempelet i læreboken, nei, det konkrete regneeksempelet på Rogfast, så her er her elastisiteten på generaliserte kostnader som er lagt inn som -1. Så det betyr at når generaliserte kostnader faller med 35%, så øker trafikken med 35%. Så derved er veien fra X0 opp til X1 og bare øke trafikken i utgangspunktet 3500 med 35%, så får du X1. Da har du punktet D. Har du gjort denne trafikkanalysen på ordentlig generaliserte kostnader, trafikken før, reduksjonen i generaliserte kostnader, forutsetningen om en elastisitet, da har du hele grunnlaget til å regne trafikantnytte. Og da ser dere at de to skraverte arealene her, det er nå økningen i konsumentoverskudd for brukerne. Nå husker dere konsumentoverskudd. Ja. Det arealet her er økningen i konsumentoverskudd. Det er det som er trafikantnytten i en full nyttekostnadsanalyse. Hvordan beregner jeg nå den? Den beregner jeg ved å ta først firkanten
G0BCGC1. Det er da 300 kroner er differansen. Årsdøgntrafikken er 3500. Ganger du da med 365, så har du trafikantnytten for de brukerne som var på ferga, som nå reiser tunnelen. Det er trafikantgruppen X0. 300, som er nyttegevinst. Differensen GC0-GC1 per fergebruker. Alle fergebrukerne 3500 ÅDT. Og 365 dager i året. Så har du samlet nyttegevinst. Med firkanten. Men nå er vi ikke ferdig. For arealet BCD, den trekanten, det er nå nytteverdien av den nygenererte trafikken. Alle de som reiser ekstra, X0, X1, de utløser da trekanten BCD. Hvordan beregner den? Grunnlinjen BC, 300, gange høyden CD, som er X1 minus X0, delt på 2. Og summen av firkanten og trekanten er i alle nytte kostnadsanalyser trafikanten. Og i det tilfellet åpningsåret Rogfast, så er den estimert til rundt, og det kommer i transparentene senere, men godt og vel 500 millioner i året. Ok? Så er dette da øyeblikksbildene. For det er den gevinsten du har for det året, første året, når du åpner. Altså åpningsåret, så går du trafikk X0, X1, lavere generaliserte kostnader, GC0, ned til GC1. Så har dette prosjektet en byggetid. Det er estimert i det dere leser til å ta så lang tid at de forventer ikke at det starter opp med finansiering før i 2017. Da står det ferdig i 2025. Da må du ha trafikkvekst frem til 2025. Hvordan får du til det? Da tar du bare den nyttegevinsten som du hadde i utgangspunktet. Så lager du en prognose med 2% vekst i trafikken frem til 2022. Så fremskriver du nytteøkningen ved hjelp av trafikkvekst. Og det skjer ved 2% vekst. Så da fremskriver du det arealet her til 2022 ved hjelp av den forutsetningene på prognosen. Ja. Så da vet vi hva den er på åpning. Men det er jo bare åpningsåret. Så er håndboka sånn nå at i dette rene stykket så skal vi anta 40 års levetid
og 4% kalkulasjonsrente. Hvorfor skal vi det? Fordi at det har vært et ekspertutvalg som avleverte sin rapport i 2012, som heter Hagen-utvalget. Da har de satt og pønsket ut at kalkulasjonsrenten skal være 4%. Levetiden skal settes til 40. Da er det gått inn i håndboka. Så kan dere huske en enkel regneregel. Nå går vi litt videre. Det er bare et uttrykk for hvordan du regner nytten. Det øverste er da nytten av den nygenererte trafikken. Det er trekanten. Det er 6,1. En halv ganger forskjellen i generaliserte kostnader ganger trafikkveksten. Og 6,2 er nytten på normaltrafikken. Det er da differensen i generaliserte kostnader ganger antall reisende x0. Så det er regneregelen. Går vi på neste. Den hopper jeg glatt over først. Det skal komme tilbake. Så skal vi neddiskontere. Er alle fortrolig med investeringsanalyse, hva det betyr å neddiskontere? Ikke alle er det. Da går vi til den. Det er lettere å se det hvis du går frem en. Hva er nåverdimetoden? Sett at jeg nå står på tidspunkt T0, som er 2022. Ja. Så vet jeg at K1 er estimert til å være trafikantnytte per år. Jeg tror i eksempelet vårt at det var for tunge og lette, fremskrevet i 2022, så tror jeg det ble rundt 800 millioner i året. K1, K2, K3, helt opp til KI, estimert per år, 800 millioner i året. Hvordan kan jeg da beregne hva nåverdien av det er? Da er det ikke sånn at du kan ta 800 og gange med 40. Som du først kan tro. Fordi at en krone i dag har ikke samme verdi som en krone om 40 år. Bare tenk deg om. En krone i dag er litt mer verdt enn en krone i morgen. Og når diskonteringsrenten settes, og det er den som her heter R, når den settes til 0,04, så betyr det at da antar vi at 104 kroner i dag, 100 kroner i dag, tilsvarer 104 i morgen. Altså, det som er tidspreferansen, målt som konsumentenes tidspreferanse, ja, hvis du skal ha perspektivisk forkortning, finne det som er tidspreferanseraten, hvis verdien av 100 kroner i dag tilsvarer 104 neste år, så er diskonteringsrenten 0,04. Og da ser du, hvis K1 er 104, og du tar K1 og deler på 104 og deler på 1,04, da får du 100. Da får du 100. Så det betyr at alle de fremtidige K1, K2, K3, K4, helt opp til KI, den reduseres litt grann hvert år,
når du neddiskonterer, fordi at en krone i dag er mer verdt enn en krone i morgen, som igjen er mer verdt enn en krone i overmorgen, enn en krone i overmorgen, og så videre. Så derved er K1 delt på 1 pluss R opphøyd i første. Det er nåverdien av 800 millioner på tidspunkt K1, ett år frem i tid. Nåverdien av K3, 800 millioner om 3 år, det er da K3 delt på 1 pluss 0,04 opphøyd i tredje. Fordi at da er du 3 år frem i tid, da har en fått enda mindre verdi, og da reduseres den med under brøkstekken 1,04 hvert eneste år. Så da står det, i stedet for K3, så setter vi 800, delt på 1,04 opphøyd i tredje. Da har det blitt enda mindre. Og går vi i enden, og så antar vi at KI er lik 40. Det aller siste tidspunktet er lik 40. Så tar vi 800, og så får vi da KI er 800, og under brøkstreken 1,04 opphøyd i 40. Og da ser du at den K1 som er veldig langt fremme, ikke sant, som først er der om 40 år, det er da 800 delt på 1,04 opphøyd i 40. Så da ser du at den er blitt mye, mye mindre. Ser du den? Så skal dere nå lære en enkel regel. Hvis du nå har beløpet 800 hvert år, og du neddiskonterer sånn som det står her, og det som heter KI på tidspunkt 40 er 800, så er kalkulasjonsrenten 4. Det står 1,04 under brøkstreken. Da kan du, som en enkel tilnærming, finne nåverdien med å ta 800 ganger med avrundet 20. For hvis du flytter, og nå kan du gå tilbake til den andre, jeg kan zoome litt opp. Hvis du nå går på den øverste linjen, så har du netto nytten NU1 delt på 1,04, altså 800 delt på 1,04, pluss 800 delt på 1,04 i andre, pluss, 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 og til slutt 800 delt på 1,04 i 40. Hvis du nå setter 800 utenfor en parentes, ja, inni parentesen så står det da 1 over 1,04, pluss 1 over 1,04 i andre, pluss 1 over 1,04 i tredje, pluss, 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 pluss 1 over 1,04 opphøyd i 40. Hvis du regner på det, og det kan dere få lov til å gjøre, jeg har regnet det i huet, uten datamaskin, og summen av alle de blir da 20. Derved så finner jeg som en tommel nåverdien av gevinsten på 800 hvert år til å være 0,8 milliarder ganger 20, 16 milliarder. Ja. Så nåverdien
av det å ha en nytte på åpningstidspunktet, tilsvarende 800 per år, når vi neddiskonterer det over 40 år med 4% kalkulasjonsrente, så får vi da beløpet 800 ganget 20. Ikke sånn som en kunne ønske seg først ganger 40, men på grunn av perspektivisk forkortning, så går du fra 40 til 20. Halvering. Når kalkulasjonsrenten er 0,04. Ja. Jo høyere kalkulasjonsrenten er, hvis den er 0,07, så blir det tallet mindre. Ja. Jo høyere kalkulasjonsrenten er, jo mindre teller fremtiden. Og hvis kalkulasjonsrenten er 0, hva blir tallet da? Hvis det er 1 pluss R er 1, 1 pluss R opphøyd i annen er 1, 1 pluss R opphøyd i 40 er 1. Hvis jeg da setter 800 utenfor en parentes, hva blir da stående inne i parentesen? Da blir det stående 40. Så akkurat når det er 40 år, 4% kalkulasjonsrente uten restverdi, så ganger du beløpet røft med faktoren 20. Så ser dere, for alle dere som har vært inne og kikket på eksamensoppgaver, så vil dere se at jeg har ofte brukt, i stedet for 40 års levetid, så står det at dette prosjektet, med de drifts- og rehabiliteringskostnadene som allerede ligger inne, har en uendelig levetid. Så med de rehabiliteringskostnadene, de driftskostnadene, så har vi allerede gått inn og rehabilitert etter 20 år, og da lever prosjektet mye lengre enn 40 år. Hvis vi antar at prosjektet har uendelig levetid, i stedet for 40, så går da den H-en, siste er da NUH100, så får du 1,04 opphøyd i 100, ja, pluss 1,800 grant opphøyd i 1,04 i 101, og så videre, antar at prosjektet lever evig. Da kan jeg også sette 800 utenfor en parentes. Da har jeg akkurat det samme inni parentesen, bare det at det stopper ikke på 40, det fortsetter å løpe i det uendelige. Da finnes det en annen sneks i formelen, at det som da blir stående inni parentesen, når du løper med under brøkstreken, er det først 1,04, pluss 1 over 1,04 i andre, pluss, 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 pluss 1 over 1,04 i 40, pluss, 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 pluss 1 over 1,04 i 100, pluss, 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 1 over 1,04 i 1000, så plusser du alle disse. Vet du hva det da blir som formel? Da er det helt likt med 1 over 0,04. Hva blir det? 25. 25. Ja. Så med å gå fra det å si at prosjektet har en levetid på 20 år, så skal du gange med 20. 800 ganger 20. Hvis det står i eksamensoppgaven, prosjektet antas å ha en levetid som er så lang at vi kan bruke tilnærming uendelig, og 4% kalkulasjonsrente, da skal du i stedet for å gange med 20, når du utvider levetiden, gange med 25. Så da ville det vært i stedet for 800 ganger 20, som er 16 millioner, så blir det 800 ganger 25.
som er 20 milliarder. Så hvis vi utvider levetiden fra 40 år til å si at det har enda lengre levetid, så er nåverdien av nytten økt fra 16 milliarder til 20 milliarder. Og hva er det å oppnå med det? Se nå på formel 6.3. Når jeg da har summert all den nytten, så har jeg da funnet at det skal ta over 40 år 800 trafikantnytten ganger med 20, så finner jeg 16 milliarder. Minus investeringskostnadene 12 milliarder. Så sier han, da er trafikantnytten 16 milliarder høyere enn investeringskostnadene på 12 milliarder. Og hvis du nå også hadde lagt inn drift, som også ligger inne, så vil, eller hvis vi holder oss til dette, 16 minus 12, da er det samfunnsøkonomiske overskuddet 4, og da er konklusjonen trafikantnytten er høyere enn investeringskostnadene, og prosjektet er lønnsomt. Så det er diskontering. Så går du til den flotte figuren igjen. Den. Og nå er det også sånn. Sett at du nå sier at ok, det er greit nok at trafikantnytten er 800 millioner i dag. Men hva har dere tenkt å gjøre? Med trafikkveksten. Sett at de sier at det er en forventet trafikkvekst i dette alternativet her på litt over 1%. Litt over 1%. Hva må jeg gjøre da? Da er det sånn at K1 må da ganges med 1,01. K3 må ganges med 1,01 i tredje. Og KI må ganges med 1,01 i 40. Og derved så får du over brøkstreken også en faktor som ivaretar vekst, for nytteverdien øker. Da korrigerer du i stedet for 20. Hvis du også får over brøkstreken 1,01, så betyr det at da endres den faktoren på 20 opp på grunn av vekst til røft regnet ca. 24. Det leser dere også i det korte notatet. Det er som følge av antakelsen om trafikken skal vokse. Så da legger du inn en vekst i trafikk. Og det er da at den typen prognosefaktorer som lett påvirker resultatet mye. Så kommer det én faktor til. Og det skaper sånn
Og det er hentet fra den håndboka, fra den, dette ekspertutvalget, som da sier, hvorfor skal den tidsverdien på 167 kroner timen ligge fast i 40 år? For da er det sånn at i løpet av 40 år så er det forventet å være sånn at vi ligger på den samme utviklingsbanen som vi har ligget på til nå. Og da kan vi tro at inntekten vår øker på lang sikt med 2% i året. Hva skjer når inntekten øker? Da øker betalingsvilligheten for å spare ventetid. Da øker betalingsvilligheten for å spare ventetid. Og da sier den veilederen fra ekspertgruppa, da skal du legge inn nok en korreksjonsparameter, som da er en 2% vekst i tidsverdiene. Og da må du ikke legge inn den på sparte kostnader ved at det ikke er bompenger. Da må den bare relateres til den delen av regnestykket som er tidsverdien. Og hvordan ser det ut i formelen? Akkurat på samme måten som i stedet for 1,01 så multipliserer du da med 1,02 hvert eneste år i 40 år. Da oppjusterer du også nytten og kommer opp på et høyere nyttenivå. Ja. Begge disse faktorene er da en del av regneopplegget når det gjøres i nyttekostnadsanalyse. For å neddiskontere til nåverdi, så må du legge inn trafikkvekst, og så legger du inn økt betalingsvillighet for tidsverdiene, fordi at vi blir rikere, så verdsetter vi også tid høyere, og det er det tung empirisk erfaring for i denne typen tidsverdsettingsanalyser. Så derved så ser dere at disse vekstfaktorene og kalkulasjonsrenten, det er ganske viktig når du skal fastsette nåverdien. Først så var det viktig når vi skulle ta veksten fra 2011 til 2022. Er veksten 2%, så øker trafikantnytten frem til åpning relativt mye. Er diskonteringsrenten 4 over 40 år, da skal du gange årlig nytte med 20. Når du legger inn en vekst i trafikk på 1%, så skal du gange årlig vekst med 23. Og hvis du i tillegg både har trafikkvekst og veksten i betalingsvillighet, og i den der rapporten som dere leser, så er betalingsvilligheten for økt tidsverdi lagt inn som 80%, som betyr at du har 1,6% vekst per år, og da øker den først fra 20 opp til 24, og så blir den 31, dersom du tar med også betalingsvilligheten som følge av økt inntekt for tidsverdiene. Og ved å anta i forhold til håndbøkene disse faktorene, så fastsetter du da nåverdi på trafikantnytten. Og jo lavere, hold dere fast nå, jo lavere diskonteringsfaktor, jo høyere nytte. Jo høyere vekst G, jo høyere nytte. Og jo høyere vekst i betalingsvillighet, jo høyere nytte. Så den som vil lage et prosjekt lønnsomt,
kan bare legge inn en tilstrekkelig lav diskonteringsfaktor, legge inn tilstrekkelig høye vekstrater, så blir nesten alt lønnsomt. Så her er det ganske viktig hva en legger inn som forutsetninger, og derved så lever vi fra tiden i en verden hvor det kommer opp veldig mange ulike regnestykker på nordverdi. Det er fordi at hvermannsen velger sine egne forutsetninger, og regnestykkene er veldig følsomme for valg av tidshorisont, valg av diskonteringsfaktor, valg av trafikkvekst og valg av vekst i tidsverdier over tid. Denne ene dere får å lese, det var en rapport som da kom fra TØI, og som brukte sine forutsetninger, og som regnet da Rogfast frem til å være lønnsom, men ingen andre langs hele Vestlandet var lønnsomme. Så dere så sikkert i media den rapporten som kom, som da provoserte hele Vest-Norge. Den ene dere har i pensum, og nå er den i pensum, det er den beregningen som er gjort for Rogfast, med de forutsetningene som ligger inne for Rogfast, etter ny regnemodell, og der er det regnet frem til lønnsomhet. Da tar vi pause.